dass man tro i nöden en tröster och en hjälper god. Jag har ett evigt liv i döden, en evig fred i Jesu blod, en evig fred i Jesu blod. Jag har ett som Jesus till mig vant, en arv som Jesus till mig vant. Det står skrevet i Johannes evangeliet i det 9. kapitlet. Da Jesus kom gående, så han en mann som var født blind. Disiplene spurte da: «Rabbi, hvem er det som har syndet siden han er født blind? Er det han selv eller hans foreldre?» Jesus svarte: «Hverken han eller hans foreldre har syndet, men nå kan Guds gjerninger bli åpenbart på ham. Så lenge det er dag, må vi gjøre hans gjerninger som har sendt meg, men det kommer en natt da ingen kan arbeide. Så lenge jeg er i verden, er jeg verdens lys.» Da han hadde sagt dette, spyttet han på jorden, laget til leire med spyttet og smurte den på mannens øyne. Spytt kan i Bibelen iblant brukes som legemiddel. Vi ser ved tre anledninger i Det nye testamentet at Jesus helbreder mennesker ved å benytte spytt som legemiddel. Og så sier han: «Gå og vask deg i Siloa, damen.» Siloa betyr utsendt. Mannen gikk dit og vasket seg, og han kom tilbake seende. Og Jesus spurte han: «Tror du på menneskesønnen?» Han svarte: «Hvem er han da, gode herre, så jeg kan tro på ham?» Jesus svarte: «Du har sett ham, det er han som snakker med deg.» «Jeg tror, herre», sa mannen, og han tilba ham. Slik lyder Herrens ord. Ved innsettelsesseremonien til president Biden, så sang countryartisten Garth Brooks «Amazing Grace», en salme som betyr noe helt spesielt for det amerikanske folk, og kanskje enda mer nå ved denne seremonien, når en tar og ser på alt de har vært igjennom i løpet av dette året. Det har vært en prøvelsens tid, en krevende tid for det amerikanske folk. Så synger altså denne artisten om Guds underfulle nåde, evangeliet til mennesker gjennom tidene, evangeliet til mennesker i dag. Det var noe forsonende og legende, opplevde jeg, ved måten denne salmen ble sunget på, og at den kunne tale inn i dette folkets situasjon. Og dette budskapet om nåde, som salmen sier noe om, det kan tale inn i enkeltmenneskers liv, men også inn i nasjoners liv, som vi opplevde her nå sist onsdag. Og salmen er jo et vitnesbyrd om at en som har vært langt nede, har opplevd Guds nåde i sitt liv, som har reist ham opp og satt mot i ham. Han har blitt helbredet, helet, og han har funnet en ny retning for livet sitt. Og nå vil han prise Gud og lovsynge Gud på grunn av denne nåden som har forvandlet hans liv. I søndagens tekst så møter vi altså den blinde mannen som får sitt liv
forvandlet på grunn av at Guds gjerninger åpenbares på han. Han som ikke hadde kunnet se noen gang i livet sitt, han blir nå seende etter å ha møtt Jesus. Og ved det er Guds rike kommet nær. Han har erfart Guds rikes velsignelser, og deriblant helbredelse. Et tegn som Jesus gjør her, og han gjør en del tegn i Johannes evangeliet, og vi kan også lese om det i de andre evangeliene. Hvorfor helbreder Gud ved Jesus her? Jeg tenker det handler om inderlig medfølelse. Vi ser at Jesus hadde et stort hjerte, og han så mennesker i nød, mennesker som trengte å bli berørt av Guds nåde. Men så tenker jeg også at helbredelsene skal forstås som et tegn, og tegnet skal ikke peke mot seg selv, men mot noe annet. Tegnet her kan sammenlignes med et veiskilt, og dette skiltet, det sier noe om hvor man skal vandre, og hvor vi skal feste blikket, i hvilken retning. Og det blir tydelig helt på slutten av denne teksten, da Jesus stiller dette spørsmålet til mannen som nå har blitt seende. Tror du på menneskesønnen? Menneskesønnen er en titel som Jesus bruker om seg selv flere steder, og vi kan lese om det i Daniels bok, når det står om de siste tider, om Guds kongerike, så heter det at menneskesønnen skal da åpenbares for verden i de siste tider. Det er altså Jesus, Guds sønn. Tror du på menneskesønnen, er spørsmålet til han. Og mannen som har blitt seende, han vil tro, han tror, og han bøyer seg for Jesus, og han tilber han. Det at han trodde handler om at han også hadde blitt seende med det Bibelen gjerne kaller for hjertets øyne. Så troen kan sammenlignes med det at når man ser gjennom troen, så har man fått lys til hjertets øyne. Jesus omtales jo her i teksten som verdens lys. Og gjennom troen så får vi lys til hjertets øyne. Så denne helbredelsesteksten, denne teksten om undergjerningen, at mannen ble seende, det handler også om å peke på Jesus, om at vi skal få be om lys til hjertets øyne. Så la det være vår bønn i dag. Og i Feserbrevet så er det formulert på denne måten. Må han gi dere lys til hjertets øyne, så dere får innsikt i det håpet han har kalt dere til. Hvor rik og herlig hans arv er for de hellige. Hvor overveldende hans kraft er hos oss som tror. Med denne veldige makt og styrke reiste han Kristus opp fra de døde og satte ham ved sin høyre hånd i himmelen. Over alle makter og åndskrefter, over alt velde og herredømme, over alle navn som nevnes kan, ikke bare i denne tid, men også i den kommende. Alt la han under hans føtter, og ham, hodet over alle ting, ga han til kirken, som er Kristi kropp, fylt av ham som fyller alt i alle. Må han gi dere lys til hjertets øyne, så dere kan få innsikt i det håp han har kalt dere til, og hvor rik og herlig hans arv er for de hellige, og hvor overveldende hans kraft er hos oss som tror. Himmelske Far, hellige oss i sannheten, ditt ord er sannhet.